Vi er i Kirgisistan for å bli popstjerner. Her har vi laget en låt som vi håper skal bli en monsterhit. Hei, Kirgisistan! Vi skal bli Big in Kirgisistan. Det gryr tidlig om morgenen i Kirgisistan, og vi skal på kirgisisk frokost-TV og fremføre sangen vår Jani. Vi har øvd i hele natt og nesten ikke sovet. Vi har sendt backingmusikken på mail til TV-stasjonen, men å sende mail i Kirgisistan er visst ikke så enkelt. No. No. Send an email. We have a closed downloads. Here. You have closed downloads. Yeah. Ja. Ok, studioet skulle sende, vi fikk beskjed om å sende liksom, musikken på mail, da. Men de har closed downloads her. Da har vi ikke den bak greia da. Da må vi spille akustisk. Just checked, nothing. Which is the mail? On your mail? No, you don't have any. You didn't get anything on your mail. I don't know. Hi! Okay. Can I go with you? Hello. Dette altså Adora. Hun skal spille instrumentet Camus på låten vår. Og siden hun ikke heller har fått låten på mail, vet hun ikke helt hva hun skal spille. I Kirgisistan spilles frokost-TV inn både på russisk og kirgisisk. Først ut er den russiske sendingen. Ok, but how long time till we go on? Like 2 minutes or something? In 2 minutes, 3 minutes. Ok. Siden vi fortsatt har en closed download-situasjon, har vi altså ingen backing-musikk. Hvor skal du være med? Are you... Chua? Maka. Det er litt drama nå, for kommusen har satt seg fast i hylsen, eller i denne, i flaske. Kun sekunder før sendingen starter, får de endelig ut Camusen. Ура! Прелесть иметь песню. Потому что вне эфира у нас было замечательное общение. Итак, good morning. Good morning. Это на норвежском, да? Это good morning, guys. First of all, it's nice to see you here in Kyrgyzstan. Welcome. Thank you. Thank you so much. Мы рады вас видеть. Приветствую в Кыргызстане. What about your plans? Going to try to be as popular as possible. So we're going around and trying to play at places and get concerts and maybe meet people. We and can. You can tell if we get screaming fans, they can come to Holiday Hotel. Yeah, mm-hmm. screaming girls like. Oh! Ой, то они ждут их возле отеля Holiday. Будем надеяться. Кричащими. Can you sing a song on the Norway language? Yeah. Norway language. Norway language. Yeah. Okay. Of course. Let's do it. Siden vi ennå ikke har fått backingmusikken vår, spiller vi heller en norsk sang som vi håper vil fenge. Okay. Let's go. Det finnes mange bursdagssanger som veldig fin. Men jeg vil at du skal få en som bare din. Så hurra for deg i dag. Hurra, hurra for deg i dag. Og han lampetuss av bursdag. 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 Lampetuss. Yeah! Oh my god!
Мы спели на норвежском, друзья. Я полагаю, что вы тоже. Лабытус обушта. Надо запомнить, да. Лабытус гитар. Лабытус гитар, да. Lavetus av bursdag. Programlederne får ikke nok av Lavetus av bursdag og vil gjerne lære seg sangen. Så det på tide å gjøre akkurat det samme programmet en gang til, men denne gangen med kirgisiske programledere. Ørsluktan Sardagi, seni kosin gesteşteri bolat. Demek Ørsluktan başka emnemen aliktenşed bolar. Sizler emnemen aliktenistir? So they asking. Downloads har endelig åpnet, og TV-stasjonen har fått backing-musikken. Okay. Are they starting clip? Starting music? Røs başta atladı. Kyrgyzstan! Это посвящается всем, кто любил. Да. Рассвет в городе сюда, солнце улыбается, орли в небеса, джало просыпается. Моя любимая ты, моя джани, с тобой я буду вечно и навсегда. Hey, all Kyrgyzstan ladies, let me hear you singing when you work that body. Hey, all you sexy boys, you hear the drum? Clap your hands. Hey, all Kyrgyzstan ladies, let me hear you singing when you work that body. Hey, all you sexy boys, let's go. I got your paalia, janim janim, ay, virge jurg te dalai, dol regi pale, i kamne i basara uskaba. Шаги вот она идти на хорошо, да? Заматься, да, заматься, да. At vi jo på fuckings TV i Kyrgyzstan. Altså, du kan si hva du vil. He's saying that he promises your song will be a hit. Garantirer du? In a week. Garantirer du? Yes. Bildet av guttene på TV i Kyrgyzstan. Med logo. Med logo. ID oppi hjørnet. Nei, ikke det fett? Nå er vi der. Vi er der nå. Ja, det blir godt på vei. Dette hadde jeg ikke sett for meg. Nå får dette virkelig begynne å løsne i Sentral-Asia. I'm a manager.